21. som rimer på en børste som jeg ikke har. Men jeg hadde børsdag i går. Hoho! Da ble jeg 21. Ah! Nyt dagens episode. Du fremser alltid som en snill og veldig glad person. Men jeg vet inni deg, så finnes det et beit som blir ut. Altså. Det beitet skal jeg finne. Dette er en metode. Få ut en aggresjon som er inni deg. Ja, slå i vei. Er det alt du har? Ja. Slå i den puta. Du vet at barna ikke liker deg lenger. De vokser fra deg alle sammen. BAM!